Når Mette ferdig med å spise middag, skal hun ut og handle mat. Hun har laget en handleliste på mobilen sin. Mette tar frem mobilen for å se hva som står på handlelista. Det første på lista er et grovt brød. Hun finner et brød som er merket 3/4 grovt. Det er både sunt og godt. Så finner Mette resten av matvarene som står på lista. Mette har funnet alt som sto på handlelista. Et grovt brød. 1 liter skummet melk, mager gulost, kyllingskinke, 1 pose gulrøtter, 1 pose med epler og nøtter uten salt. Nå gleder Mette seg til ferskt brød og et eple til kvelds.